Da er vi på campingen, og det er sol i dag, hvilket er den første av de dagene vi har vært her hvor det er sol. Og her står ungen, alle har fått is, for vi må feire finværet. Sånn, her er gutten, utenfor kiosken. Og her ser dere når campingen kostes ut nå. Ja, der har vi en liten linselus som heter William. Og så der nede er badebassenget, og der er det alt for kaldt for å bade nå. Jeg ser deg, William, du er i bildet hele tiden. Og sånn ser ut der nede. Det er en glad liten William. Ja, snikker skis. Kjempefornøyd.